Hei! I dag blir det nok en Ionic-video. Og I dag så har jeg fått helt ny frontrute. Allerede litt møkkete. Det sikkert ikke mulig å se på film. Men med ny frontrute, da må vi ha en ny coating på. Den fikk jo selvfølgelig en steinsprut sånn midt på ruta et eller annet sted. Så det, da ble det ny. Så da skal vi først rengjøre ruta, før vi har på noe som helst. Det jeg bruker først da, det har litt igjen av en glasscleaner. Litt igjen, så jeg skal bruke opp resten. Da har vi vasket ruta med vanlig såpe, eller rute, såpe for rute da. Men før vi skal legge på noe, så vil jeg også ha på det som jeg har her, det wiped on, som jeg har kalt det. Det kalles. Det rett og slett blåsprit og batterivann, ca. 50-50. På ruta så kunne jeg vel brukt ren blåsprit, men nå har jeg bare utblandet. Så da skal jeg ha på litt av det. Så jeg har tatt en ny klut. Tar på bare halv ruta, for dette dunster bort. Og da har jeg også byttet til handsker. Og det er om å gjøre at man ikke kommer bort I ruta med fettete fingre. Så har neste side på kluten, for sikkerhets skyld. Så kommer vi til moroa. Ultracoat, umbrella. Jeg har brukt den før. Så jeg har brukt noen av dem. Her det coating. Så følger det med noen påføringspad. Det en igjen av de. Og det det set inneholder. Det følger også med en bruksanvisning som har på bordet der borte. Fører på. Og lar det herde I 24 timer. Skru på korka. Her en runde til. Sånn, og da står det at du umiddelbart etterpå skal tørke med en helt ren klut. Og siden disse klutene her da coating på, så anbefales det å kaste dem etterpå.
Da har vi ført på ett lag. Og skal dette få herde I 24 timer. Og så får vi se om det blir noen dag med noe regnvær, så jeg kan også få vist det hvordan det ser ut. Nå har vi da fått tatt en biltur ut av Østlandsområdet, som har hatt tørke lenge. Her jeg kommet med til Voss, og da møtte jeg regnværet. Og vi kan endelig se resultatet. Ligger da her nå I 80 timen, og det preller fint av. Men jeg tror jeg kommer til å velge å legge to lag. Rett og slett fordi at da funker det også veldig godt allerede fra 60 km I timen. Men det var vel det jeg ville vise denne gangen. Så da kan jeg igjen si takk for at du så på. Takk til alle nye abonnenter også. Så ses vi ved neste film. Ha det bra!